Det startet under den uskyldige overskriften NOU 2019 nummer 17, domstolstruktur, og har så langt endt med to parter som skylder hverandre for å drive desinformasjon på linje med Donald Trump. Det foregår nå en debatt, det fremmes påstander, og det brukes en ordbruk som vi heldigvis veldig sjelden ser i norsk politisk debatt. Vi ønsker god morgen, og må rett og slett snakke litt om domstolsreformen. Regjeringen fikk først råd fra domstolskommisjonen om å redusere tallet på tingretter kraftig. Det forslaget stanset opposisjonen i vår før regjeringen hadde sendt saken til Stortinget. Så har regjeringen tenkt seg om, og i forslaget til statsbudsjett neste år vil de at en tingrett skal dekke et større område enn i dag, altså utvide rettskretsen. Men samtidig sier de at tallet på domstoler eller domsstader ikke skal ned. Det er et regnestykke som ikke går opp, svarer Jenny Klinge i Senterpartiet, som straks møter Peter Frølich fra Høyre. Men vi starter med de som er vant til å avgjøre alt. To dommere som er sjef for hver sin domstol. Magni Elsheim, første lagmann, og dommer i Gulating lagmannsrett er med oss i studio i Bergen. Og Elisabeth Vik, sorenskriver i Sør-Sunnmøre tingrett på linje fra Volda. Og Vik, du vil ha domstolstrukturen om lag som i dag. Hvorfor er det best for en i Volda å få saken sin avgjort i Volda? Det er jo sånn at i Volda så har ikke vi hverken trikk eller buss og suser forbi hvert femte minutt, og vi er heldige om det går buss en gang i timen. Når en er kort reisevei til rettslokalet, så sikrer en at reisekostnadene blir minimale, og at kostnadene for å reise sak holder seg så lav som mulig. Og det blir mindre belastende for parter av vitne møte i retten, og dette er samlet sett viktig for rettssikkerheten. Og det er kun en selvstendig lokal domstol med stadig leding som sikrer at en oppnår dette. Og Magne Elsheim, du ville helst at redusert tallet på tingretter med om lag en tredel slik denne kommisjonen først foreslo. Hva er problemet med at en person i Volda får avgjort saken sin i Volda? Vel, nå vil jeg først si at jeg personlig støtter, som du sier, dette synspunktet fra kommisjonen. Men når det er sagt, så er det veldig viktig for meg å få sagt at jeg er helt innforstått med og veldig glad for at vi lever i et demokrati der politikerne skal ta andre omsyn enn rent faglige. Og at de da har sett hen til distriktspolitikken, synes jeg er bra, og de har lagt frem et veldig, veldig godt kompromiss. Og det innebærer at en skal opprettholde disse rettsstedene. Så dette forslaget det vil ikke hindre de som bor i Volda i å møte i retten der. Dette forslaget det handler egentlig om hvordan vi internt skal organisere oss i domstolene, og ikke hvor publikum skal møte fram. Det blir som i dag. For de som kommer til domstolen med sak, så betyr det jo lite om han eller hun kan håndhelse på domstolslederen i døra. Det som betyr noe, det er at det er kompetente dommere og saksbehandlere der, og det blir som i dag. Men jeg tror jo uansett at det viktigste for folk når de kommer til domstolen, det er jo at den domstolen de kommer til holder høy kvalitet, og at tilbudet landet over er mest mulig likt, og at vi har en kvalitet på det som vi kan kalle for varemerke domstolene i Norge som er høy, og at den har en beste praksis overalt. Det er det viktigste. Er vi der i dag, Elsheim? Elsheim, er det slik i dag, slik du nevner nå? Nei, jeg mener det ikke er sånn i dag. Jeg mener at i dag har vi et veldig variert tilbud rundt omkring i landet, i små og store domstoler, og at det er nødvendig med en sammenslåing for å få denne høye og like kvaliteten overalt. Det er det viktigste. Vik? Jeg tenker at dette illustrerer et veldig godt poeng, at Elsheim som sitter i styret i DA og DA-kommisjonen allerede før en utredning hadde bestemt seg for at det var bare én vei til Rom, og uten engang å kikke på kartet. For i dag blir ikke domstolene målt på kvalitet. Og det er helt åpenbart at det er mange sider av kvalitet som domstolene kunne blitt målt på, og hadde en brytt seg med å måle domstolene, så er jeg helt sikker på at de små domstolene vil ha skåret like godt som de store. Og det kan jo ikke være slik at en sånn som det er i dag, at hver domstol skal sitte og finne opp det samme hjulet. Og det en sier er at nå må vi bli så store at alle domstoler har ressurser til å sitte og finne opp det samme hjulet. Det er jo helt uhørt at en ikke har en sentralisert styring som sørger for at vi har best practice på samme sakstype over hele landet.
Og det har jo koronapandemien vist oss at det er mulig, fordi at den kastet seg rundt når den nye rekonstruksjonsloven ble vedtatt, og lagde felles retningslinje, felles maler, hadde felles kurs for alle over internett. Det er ikke nødvendig å være en stor domstol for å sikre dette. Ja, til det, Elsheim, altså, har ikke nettopp koronapandemien vist oss at den kan drive rettspleie og rettssaker på nye digitale måter, litt sånn uavhengig av grenser og storleik? Jo, men det viktigste med å få til større enheter i domstolene, det er jo at det vil gjøre det mulig å bruke ressursene bedre og på tvers av disse rettsstedene, sånn at arbeidsbyrden kan fordeles jevnere mellom de som jobber i domstolene i dag, både dommere og saksbehandlere. Det betyr at en kan avvikle det samme antall saker med tilsvarende årsverk, og det vil gjøre rettssikkerheten for folk og befolkningen totalt sett mye bedre. Ja, kan ikke du konkretisere det, beklager at jeg avbryter, konkretisere det med rettstrygghet, for det er brukt som et argument fra din kant. Ja, altså det er jo ligger mye rettstrygghet i at en får behandle flere saker med samme ressursbruk. Det vil jo gjøre rettssikkerheten for befolkningen totalt sett bedre. Det er noe det ene. Et annet og ganske sånn godt konkret eksempel er jo rettsmekling. Det følger jo av tvistloven i dag at mekling skal ha stort fokus i domstolene, og en domstol som skal levere høy kvalitet må levere på dem og tilby profesjonell mekling. Det krever spesialisering om det skal gi resultat. Og det er ofte ikke mulig i små domstoler. Det ser vi i dag. Noen har ildsjel og får det til, andre får det ikke til. Og det blir tilfeldig, og det er hovedpoenget. Liten domstol for å sjekke dette, og rapportene til domstoladministrasjonen på rettsmekling virker ikke. Så jeg tenker igjen, dette viser at en ikke har vært villig til å se på motargument, en er ikke villig til å undersøke alternativ, og jeg kan forsikre Elsheim om at det er rettsmekling i alle domstoler i Norge, og de fleste er veldig flinke til det. Dette er ikke sant. Du, vi skal slippe til politikerne nå, ærede dommere. Men Elisabeth Wiik, du har sagt at regjeringen snakker slik som Donald Trump gjør, når de nå hevder at tallet på domstoler består, selv om rettskretsen blir større. Hva vil du med å sammenlikne politikere her i Norge med Donald Trump? Jo, altså det er jo slik at regjeringspartiet, de vil ha det til at 4 minus 3 er 4. For i Møre og Romsdal så har vi i dag 4 selvstendige tingretter som er foreslått sammen til en stor domstol. Og når en hadde 4 og sitter igjen med en, så en mistet 3. Og de sier at 4 minus 3 er 4 fordi at de har foreslått at det skal være avdelingskontor der det i dag er selvstendige domstoler. Men det er ikke det samme. Og når en da ser at forslaget legger godt til rette for at disse avdelingskontorene på sikt skal stå tomme, de skal ikke ha minimumsbemanning av hverken saksbehandlere og dommere, de skal opp til leder ved hovedkontoret og bestemme både om og når det skal være personell ved avdelingskontoret, og om en sak skal behandles ved hovedkontoret eller et av avdelingskontorene. Når det i tillegg ikke er Stortinget som skal bestemme om disse kontoret skal legges ned, så er det et stort konstitusjonelt problem. Du takker dere så langt, men mulig er dere blir med på sluttensendinga. Her i studio er Jenny Klinge, justispolitiker for Senterpartiet, og Peter Frølich, det tilsvarende for Høyre. Frølich, det i Høyre sier nå at dere ikke kan huske en større desinformasjonskampanje for et norsk politisk parti enn den Senterpartiet nå sprer om domstolsreformen. Fikk en forsmak her på hvor ulikt en ser på det, men hvorfor sammenligner det Senterpartiet med politisk leding i USA? Det vi har gjort er å fremme en fantastisk god reform. Den øker rettssikkerheten i Norge, den reduserer saksbehandlingstiden, og vi sørger for at ingen lokale domstoler blir lagt ned, eller at noen arbeidsplasser forsvinner. Altså, hva mer kan du be om i en reform? Det er til og med sånn at for første gang i historien så kan vi flytte saker ut fra byene og til de små domstolene. Og likevel så klarer altså Senterpartiet å fly land og strand rundt og fyre opp folk rundt omkring i diverse lokale oppslag, hvor de sier at den lokale tingretten forsvinner. Og alle som hører på denne sendingen vet at hvis de åpner avisen og ser overskriften at den lokale tingretten blir lagt ned, ja, da tenker de kroken på døren, oppsigelser, tomme lokaler, fraflytting. Ingenting av disse tingene skjer. Det kommer til å være akkurat som før, og om noe så kommer aktiviteten i domstolene til å øke. Jenny Klinge, er dere inspirert av Donald Trump i argumentasjonen her? Nei,
Det her handler jo om å være ærlig om konsekvensene av egen politikk, og regjeringen har lagt frem et forslag som innebærer at 52 domstoler, det er snakk om tingretter og jordskifteretter rundt om i hele landet, skal legges ned. Og så har de av en eller annen grunn begynt å tale om at nei, alle domstolene skal opprettholdes likevel, og det er jo som å slå sammen en hel mengde med kommuner, og så opprettholde aktivitet rundt om i de ulike gamle rådhusene, og på grunn av det påstå at alle kommunene fremdeles eksisterer. Men det er jo, for å si det rett ut, pisspreik. Så her mener jeg regjeringen er nødt til å begynne å tale ærlig om seg reform. Hvis den er så fantastisk som de påstår, så bør de også kunne stå rakrygget for det de mener, nemlig det innebærer å legge ned 52 domstoler. Det vi i Senterpartiet er opptatt av, det er jo at vi skal ha selvstendige tingretter, selvstendige jordskifteretter rundt om alle de plassene vi har det i dag. Og det betyr en sjef på hver tingrett. En sjef på hver en tingrett. Og det er jo den beste måten å sikre så her tingrettene for fremtiden på, fordi at det sier seg selv at sånne filialer som de her faktisk 37 tingretter skal gjøres om til. De vil ikke ha samme utviklingsmulighet i fremtiden som om de hadde sin egen sjef. Og ikke minst, Stortinget kommer jo heller ikke til å være innblandet i det hvis de skal legges ned i fremtiden. Nå er vi bedt om å ta stilling til en nedlegging av en hel haug med domstoler, som regjeringen sier ikke snakker om nedlegging av domstoler. Da lurer jeg på hvorfor regjeringen kommer til Stortinget med den saken. For hadde det vært snakk om nedlegging av noe annet enn domstoler, så har de ikke trengt å komme til Stortinget. Frølik. Det vi gjør er å søke forankring i Stortinget for endringer som skal stå seg i 10-20-30 år fremover. Det blir ikke store endringer for publikum i praksis. Alle disse stedene hvor dere har vært ute i lokalaviser, Narvik, Senja, Tynset, Volda, Namdal, Hardanger, jeg lover dere, jeg stiller opp til våren, og så banker jeg på døren, og så ser vi, er det aktiviteter, eller er det sånn som Senterpartiet påstod, at her er det nedleggelser på gang? Ingen domstoler lokalt kommer til å bli nedlagt. Alle arbeidsplasser kommer til å bli værende. Men det vi kommer til å gjøre er å åpne opp for større fagmiljø for dommerne, mer spesialisering i domstoler, sånn at du kan få noen domstoler som virkelig blir flinke innenfor sitt fagområde. Dette er i tråd med de faglige anbefalingene vi har fått. Vi leverer på det. Senterpartiet har ingen alternative forslag, annet enn å så sitte og tviholde på en gammel struktur med masse administrasjon. Og det er jo det interessante her. Jeg vet ikke hvor mange, altså det er 80 sorenskrivere hvis du ser over hele landet. De sitter og bruker 50% av tiden sin på administrasjon. Vi vil at de skal bruke tiden sin på å dømme i stedet for. Det går helt fint i en moderne domstolstruktur. Klinge, her får du en garanti. Alle dørene der du i dag kan gå inn og få avgjort deg rettssak vil bli stående åpne ifølge Frølik utover våren. Hva mer trenger du? Jeg er ikke så bekymret for så her tingrettene og jordskifterettene som er foreslått nedlagt på kort sikt. På kort sikt så blir de jo realiteten nedlagt, så det er bekymret for. Men når det gjelder aktiviteten ved så her plassene her, så stoler jeg på at regjeringen vil opprettholde aktiviteten en stund for å vise hvor flink de er. Men når vi ser på politireformer, så har de klart å tappe gjenværende landsmannskontor massivt for ressurser. Det er ingen grunn til å tro at det blir bedre med domstolene. Og så er det jo verdt og minne om at lovverket allerede gir rom for å dele på saker og fordele og så bruke ressurser fleksibelt på tvers av domstoler. Den muligheten har domstoladministrasjonen lagt for lite til rette for, og det er ikke nødvendig med stor og massiv sentraliseringsreform for å oppnå utvikling i så her domstolene. Vi har blant verdens aller beste rettssikkerhet i Norge, og vi har tilgjengelige domstoler rundt om, og det vi kommer til å miste, det er jo denne tilgjengeligheten og de her sterke fagmiljøene rundt om, som vi i dag nytt godt av. Ok, så på sikt da, Frølik, så kan hende at døra i Volda blir stengt? Overhovedet ikke, med mindre regjeringen eller Stortinget bestemmer noe annet. For det vi kommer til å gjøre nå, er at vi kommer til å lovfeste at alle endringer i rettsstedstrukturen, altså tingrettsbyggstrukturen, skal gjennom enten regjering eller Stortinget. Det kommer ut til å lovfeste, og da trenges en ny lov for å endre det. Så der har du garantien på det. Vi kommer også til å vite at alle steder skal være bemannet og ha aktivitet. Så nå føler jeg at vi har levert en superreform, vi har gitt alle garantier, så denne dommedagsprofetikampanjen som Senterpartiet holder på med, den faller rett og slett i fisk. Ja, men det går ikke an å påstå. Du har veldig kort tid nå. Ja, regjeringen har ikke gått inn for minimumsbemanning. Det er i så fall noe nytt de holder på å forhandle med FRP, for de trenger flertall fra FRP. Og så har vi tingrettsbyggstrukturen er helt irrelevant for det her. Og da må vi sette strek. Takk for at dere kom i studio. Mitt navn er Ingunn Solheim.